Dere, Kristoffer har bursdagen sin i dag og starter opp med sommerjobber. Det er bra. Det er bra. Hei sånn dere. Dere, jeg vil bare fortelle dere at etter dere er blitt ferdige, så kan dere ta som for eksempel de der plastikposene for svømmeballene og kaste dem i søpla. Jeg prøver ikke å være frekk eller noe, men jeg vil bare minne dere om det. Ja, det skal vi gjøre. Ha en hyggelig dag da. Hyggelig måned. Ha det. Det var litt vanskelig på starten å stå opp, men etter hvert ble jeg vant til det. Vi må jo være ærlig, her er det bare herlig. Jeg ser på deg. Du kan ikke kaste søppel på bakken. Ja, hvorfor kan du bli den i smørringa? Stopp! Hørte dere ikke hva hun sa?